Dette fin fredag, live fra NRK Super. Ta vel imot Kristine Magnussen! Fin fredag! Kveldens gjest kjent for å kle seg ut og gjøre flaue ting på TV. Han har vært programleder for Barne-TV, Superquiz og Popstock. Han spilte Hanna fra Tana, og da han ledde Eurovision Song Contest, da stilte han opp i paljettunderbukser. Erik Solbakken på vei inn hit nå. Dere har spurt hva som det flaueste han har gjort på TV, og om han har kjæreste. Så det må han svare på. Og så skal han selvfølgelig gjennom stemmeskiftet og få en hemmelig utfordring med bind for øynene. I tillegg kan du glede deg til dette. I Frekk fredag får Magnus i oppdrag å være barneordfører i Tromsø. Og i Mia innrømmer moren til Alex at hun har vært utro. I musikkvideodelen kan du velge om du vil danse hiphop med Lotta eller reggae med Admiral P. Du sender FFA til 1987 for Hvem eier med Lotta. Gjør så godt du kan, hvor det en vilje der en fall. Eller FFB til 1987 for Gjør så godt du kan med Admiral P. Gjør så godt du kan, hvor det en vilje der en fall. Og jeg vet at det sant nå. Så gjør så godt du kan, og stem fram din favoritt. Ta hjertelig imot min gode venn Erik Solbakken! Nei! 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 Erik. Det er uflaks eller flaks. Eller? Men jeg ringte jo deg for å fortelle hva jeg hadde med meg, hadde på meg. Ja. Fordi du ikke skulle ta på det samme. Jo, jeg trodde ikke du skulle ta på deg det, men det sånn skjer hele tiden. Plutselig så har du på det sånn samme. Sånn er det når man kjenner hverandre så godt. Sett deg ned. Du gjør det samme selv. Jeg føler at det som å se meg selv i speilet. Nå kunne vi vært bror og søster. Er det meg? Er det deg? Det er veldig rart der, altså. Ja, nei. Men det vel dameklær, eller? Det dameklær, det, ja. Men du tenkte... Hva klær, tenkte jeg. Ja. Du har tatt med en hemmelig ting. Ja, det er. Og den kan du som ser på vinne. Du ringer 815-21-101 og stiller ja og nei spørsmål til Erik for å vinne det som opp igjen. Og det som så kult en ting som lager en sånn... Det høres ut som alt knust inne her. Ikke sånn? Men det det ikke. Nei, det litt sånn som å riste på hodet. For det samme lyd? Hvertfall mitt. Vi har fått inn masse spørsmål på NRK Super NO Fin Fredag. Ja. Og vi skal ta noen kjappe først. Alle kommer derfra. Korte svar. Hva ditt favorittgodteri? Den sjokoladen Smash. Er det lov å si det? Ja. Ja, det er lov å si. Har du kjæreste? Ja. Har du ADHD? Ja, bittelitt kanskje. Helgedager, så det litt av det. Ja. Var du pingle eller tøff da du var liten? Jeg var også en mellomting. Nei, du var pingle. Jeg var pingle. Ja, det var det tenkte jeg meg. Ble du tvunget til å være med på Fin fredag i dag? Nei. Jeg pleier jo alltid å spørre. Jeg faktisk, Kristine, hver og da. Hver fredag? Jeg skjønner egentlig ikke at dere må ha andre folk i det hele tatt. Blir jeg skuffet om... Ja, så skal du ha Britney Spears, sier du, og så hvem det? Ja. Hvem likte du best å kysse i kyssevideoen din? Karen Marie Ellefsen, uten drill. Skulle gjerne gjort det igjen, men hun vil ikke. Hvem dine yndlingskusiner? Ja, det Vilde og Sofie selvfølgelig fra Sandefjord. Det var de som hadde sendt det. Ja, det var det, ja. Veldig kult. Hva favorittsporten din? Det Telemark eller fotball. Du må velge en. Og da det på grunn av Aston Villa og Sandefjord fotball, som fotballaget mitt, så blir det. Fotball. Okay. Nei, Telemark, vet du. Som Telemark, laget mine. Nei, men hva da? Nei, jeg bare tuller. Telemark fotball. Fotball favorittsporten din. Ja. Hva heter bestevennen din? Kristine Magnussen, jeg vet ikke om du har sett opp på Fin fredag. Vi pleier å gå i like klær, ja. Vi har en greie for det. Vi må ikke ha sånn veninnegreie, sånn, og vi har sånn, Sånn. Så spørsmål som krever litt lengre svar. Ja. Miriam lurer på hvordan startet din karriere som programleder på NRK?
Oj, det var väl sånt du måste sända söknad och så måste på audition. Mm. Så och så fick jag jobb. Och så ballade på sig som vi, som är ett uttryck ja. Som blir brukt när ting bara när du inte husker allt så säger du balla på sig. Ja. Du fick mer och mer jobb. Balla på sig, si. Ja, men inte uff för du är glad. Ja, ja. Det första du fick jobb i. Det var barnetv. Ja. Och nu ska vi få se en av de första gångerna du var på tv. Oj. Vår hemlighet, det är att jag ska bli världens första myggballettdanser. Följ med då. Här är myggen Måns. Tack, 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 tack. Syns jag snurrar bra, ja? Det som är morsomt där, där hade jag tendensen till skägg. Ja. Så du det? Ja. Jag hade faktiskt det skägget, för jag trodde att jag hade en sån fyldig skägg helt till, en släktning av kona mi sa... De har tare där rauskägger dit nu Erik. Ja för det var bara tull. Det var det så som sån rött fjon. Och efter det så har jag barberat och barberat och grått. Ja. Lars har skrivit: "Hej Erik, du är en väldigt kul och god programledare. Vad vill du säga si till de som vill bli som dig?" Du Lars, tusen tack för det. Alltså det var väldigt snällt sagt, men eller skrivit då för han har inte sagt det. Nej, ja, han har ju på mode. Det är klisjén att vara sig själv, visst du vill det. Hvis du ikke vil det, så kan du... Det er noen programledere som faktisk klær på deg det samme som gjesten, for eksempel. Så det er sånn typisk, da blir du ikke noen god programleder. Men det er egentlig... Det, nei, det er vanskelig å si... Vær seg også, selv, og så øve, kanskje? Ting. Øve litt, kanskje øve seg på intervjuet er ganske morsomt. Sånn som Kristine er jo veldig flink til det. Hun har liksom vært rett i ryggen, og har skrevet noen spørsmål ned på den her. Ja, men de har jo fått fra dere som ser på. Ja, det er sant. Men ellers også, jeg har programledere en spørsmål her, og så ja. Øve seg på liksom... Ikke se så mye på de. Så, for du bare ikke har skrevet den egentlig, du. Ja. Ja, du har det. Du, vi har en spørsmålstafett. Ja. Og forrige gjest, det var Sval. Hun hadde dette spørsmålet til deg. Ok, Erik, da lurer jeg på, hva er det flauste du noen gang har gjort på TV? Jeg blir jo ganske, jeg ofte så rødmer jeg litt av å se meg selv på TV, så jeg pleier ikke å gjøre det så veldig ofte. Sånn som nå er jeg glad at jeg ikke, der er jo så direkte du kan få da. Mm. Det går ikke an å se seg selv nå, hvis du skjønner hva jeg mener. Nei. Men, nei, det skjønner du ikke. Men å ta opp kjærlighetsmannen til Popstock, da er det jo sånn at du blant annet sier til helt vilkårlige damer, ja. Som tror de er ute og shopper på Oslo City, Anne Fredag, ingen fare, så sier du sånn, unnskyld, jeg tenkte på dine duvende bryster. Det er flaut. Å snakke til fremmede om bryster, er ikke det generelt ganske flaut? Jo, egentlig generelt. Hadde vi sittet... Du, jeg kjenner deg. Hadde jeg sittet og snakket, ja, puppene dine, ja, det er jo flaut. Ja, det er flaut. Det er flaut for meg også. Ja. Det er ikke bare flaut for deg. Nei. Du, Andreas Andy har skrevet, hva for noe program skal du starte med nå som Popstock snart er ferdig? Ja, nei, jeg skal faktisk i gang med et nytt program, men så er det jo ofte sånn, du kan ikke fortelle om det når det er helt i starten. Men jeg kan si at i dag så hadde jeg første opptak. Och det var lite tullet det. Blir det gøy, ja? Ja, jeg hadde du på deg det her da? Nej, da hadde jeg på det jeg lånte jo den dressen din, den bunaden din. Den bunaden. Den Trondheimsbunaden din. Du er fra Trondheim. Det er mange som ikke vet at Kristine er fra Trondheim. Nå sitter du bare og tuller. Nå skal du være med i vår spørsmålstafett. Du også. Ja. Og neste gjest, det er Lido Lido. Hei. Vær så god. Hei Lido Lido, jeg er en veldig stor fan av deg. Og er jo også ganske mye eldre enn deg også. Så tog har gått for min del, men jeg lurer på, hva er ditt beste tips til alle dine unge fans som har lyst til å bli like stor som deg? Svaret på det får vi altså neste fredag. Nå skal vi se ukas frekkfredag, og der har jeg sendt Torkel til Tromsø, hvor vi har fått med ordføreren på å lure Magnus. Vi har dratt til Tromsø og er så ryddet for rådhuset sammen med Sigrid og Ida og venter på Magnus. Han har møte med selveste ordføreren i Tromsø, og Magnus tror han skal bli ny barneordfører i kommunen, men den titelen finnes jo ikke. Nå skal vi gjøre noe som kanskje kan se litt rart ut.
Jeg erklærer herved Magnus som barneordfører og ridder av tørrfiskorden. Og så gjør vi så. Ser du på meg? Flott. Så skal jeg da gi deg den offisielle ordførerkjeden. Sånn. Da kan vi gå til behandling av saken, og den første saken det 17. mai-dans. Ja. På 17. mai, da skal du være med meg på Stortorget, på scenen der, skal vi fremføre en dans. Det er tre mulige varianter av dans, så vi må ha deg til å bestemme hvilken vi skal bruke. Gå liksom sånn med hodet og ta opp sånne korn, ikke sant? Ja. Og så bli med på fremover nå, sånn. Og så snur vi oss mot hverandre. Sånn, ja. Og så tilbake her. Og så står vi her, og så vrikker vi litt. Og så går bortover sånn. Sånn, ja. Det er bra. Sånn. Sånn, og så skifter vi. Sånn, ja. Bra. Den må jo funke jo bare som juling. Ja. Hvilken vil du fremføre på torget? Det blir vanskelig. Det blir jo den siste. Den siste? Ja, det er bra. Protokollfører du det? Ja. At det blir, ja. Nummer tre. Ja. Av og til så må jeg gå foran og si unna vei, her kommer ordføreren. Gi plass. Og vi tar en tur opp ut i foyeren der. Og tar en liten runde på det. Ok? Unna vei, her kommer bare ordføreren. Gi plass. Unna vei, her kommer bare ordføreren. Gi plass. Og så må de si at de må reise seg. Reis dere. Kjempebra. Strålende. Flott. Bra gjennomført. Skal ta den ropert. Jeg synes det var uvant med den roperten i starten. Da har vi en ting til på programmet, og det er åpning av dør. Ja. Og det er altså det første offisielle oppdraget ditt som barneordfører. Nå skal vi bort her. Og så ser du den døra der. Det er den eneste døren i rådhuset som ikke er offisielt åpnet. Vi har faktisk åpnet alle de andre offisielt. Skal vi bare ta et bilde først? Vi tar et offisielt bilde. Ja. Det skjer også veldig ofte at pressen ber om det, så nå må du passe på at du ikke klipper, da. Herved erklærer jeg den siste døra i rådhuset for offisielt åpnet. Ja, kjempebra! Og så åpner døra. Oi, var det stengt? Ja, du må selvfølgelig lukke på, trykke på den der åpne. Du er lurt av NRK Super og frekk fredag! Og det er Sigrid og Ida som har lurt det. Alt for bare lureri og ordfører har vært med på spøken. Hei, jeg heter Magnus og jeg blir lurt på frekk fredag. Og det var vi som meldte dem på. Alle som er med i Frekk fredag er med i konkurransen om å vinne to videokameraer. Et til de som lurer, og et til den som blir lurt. Du som ser på Fin fredag, du kan være med å bestemme hva du synes er den beste episoden denne sesongen. Det er nærmere sommeren, så i mellomtiden kan du gå inn på nrksuper.no Fin fredag og se alle episodene som er lagd hittil. Nå skal vi gjette på tingen! Fin fredag, Marte! Fin fredag! Halla. Hvor ringer du fra? Namsos. Namsos! Det er et fint sted. Du har 20 sekunder, Marte, på å gjette hva som er oppe i boksen fra nå. Er det puslespill? Niks! Er det yatzy? Nei. Bok? Nei. CD? Nei. Lego? Nei, selv om det høres sånn ut. Blyanter? Nei. Smykke? Nei. Fort! Perla? Marte, du hadde veldig mange bra forslag. Du er god på. Hadde du skriver det ned på forhånd, eller? Det var i hvert fall veldig bra, Jetta. Ja, det var bra, altså. Du vant dessverre ikke det som var oppi, men du skal få en t-skjorte i posten. Og 100 000 kroner. Ja, fra Erik. Fin fredag videre. Nantika? Fredag! Fin fredag! Fin fredag! Hvor ringer du fra?
Jeg ringer fra Fredrikstad. Fra Fredrikstad. Med sånn fin dialekt og hadde jo Namsen også. Du har 20 sekunder, Nantika, fra nå. Greit. Vær så god. Jeg tror det smykker. Niks. Armbånd. Nei, nei, nei. En sånn klovnehatt med bjeller. Ja, det var et godt forslag, men det er det ikke. Det var et veldig godt forslag. Er det sånn den underbuksa du hadde på deg på Eurovision? Høres underbuksa sånn ut? Nei. Nei, er det... Men det hadde vært en kul underbukse. Hvorfor tok du ikke med sånn klovnatt med bjeller? Ja. Det var gøy. Du, Nantika, du skal også få t-skjorte i posten. Fin fredag videre. Tusen takk. Tusen takk. Vi skal se Mia. Ja. Og der er det sånn at Alex har sett mammaen sin kysse en annen mann enn faren. Og mammaen har også bedt henne om å ikke fortelle det hjemme. Og nå vil faren feire at det er ett år siden de ble en familie på nytt. Wow, så pen du er. Jeg ser ut akkurat som en pleier. Nei, altså du... Det er noe annerledes. Du ser ny ut på en måte. Ikke sant, Alex? Ok, da kan alle sette seg. Kom an. Kom an, Alex. Så deilig, da. Jeg spiser i sofaen, da. Du, ikke da. Kom an. Hvorfor ikke det? Fordi jeg har noe jeg vil at vi skal feire. Før vi spiser, så vil jeg si noen ord. Det jeg vil at vi skal feire i dag, det er at det er nå ett år siden Camilla og meg bestemte oss for å prøve igjen. Og siden da så har vi vært en familie. En familie med meg og verdens tre vakreste kvinner. Og jeg har gjort mye dumt i mitt liv. Men det er en ting som jeg har gjort riktig, og det var å finne tilbake til Camilla. Ikke overdriv nå. Skål. Skål for Camilla Haugen, verdens vakreste kone og mamma. Skål. Skål. Alex. Skål. Du... Kan noen fortelle meg hva som skjer mellom dere to? Det er ingenting. Jo, det er det. Nei. Det er noe jeg må fortelle deg. Vil du kanskje høre på litt musikk? Hvordan det går videre med Alex og de andre jentene i Mia, det ser du på nrksuper.no. Mia. Og vi skal si fin fredag til Katinka! Hei, fin fredag! Fin fredag! Og du ringer også fra et sted med dialekt. Hvor er det? Stavanger. Stavanger! Katinka, du har 20 sekunder på å gjette hva som er oppi her fra nå. En rådhusbjelke. Hva?
Er det noe du spesielt liker? Er det noe du liker spesielt? Ja, det, ja, absolutt. Er det noe du kan ha til pynt? Ja, det også. Er det noe du kan ha til pynt? Ja, det er jo egentlig det. På en måte. Er det hva? Hva sa du? Men det var jo... Hva var det siste du sa? Hva? Det blir sånn dårlig dekning. Hva sa du? En robot. Ja, en slags robot. Eller hva? To små sumobrytere som går av seg selv. Se på her nå. Du kan det du gjør, kippe noe på andre siden. Bare snu den sånn. Ja! Ja. Du greide det! Vi sier at dette er en slags robot, og de kommer, vi må ikke knuse dem. Jeg kjøpte det i Japan, jeg var der i påska, så jeg hadde egentlig mest lyst på det selv, men ja, ja. Katinka, de her sender vi til Stavanger. Fin fredag videre! Tusen takk, Henrik! Hør så god! Og nå, Erik, nå skal du få lov til nok en gang å briljere med dine kyssekunnskaper. Erik, det er sånn at du har jo veldig god erfaring med å kysse på kjendiser. Jo, men da, det var en gang til en musikkvideo, og så ja, det er jo ikke så tøff. Ja, men det var veldig, veldig mange. Jeg svarte jo pingle på spørsmålet. Nei, du svarte midt imellom. Dette er en midt imellom utfordring. Hvis du kan stå litt lenger sånn, så vi får plass til. For da, det som er at du virker som du har kysset hele Norge. Ja, altså, alle kjendisene i Norge. Vi har klart å finne fire du ikke har kysset. Det var ikke så lett. Det er ikke du som skal kysse meg fire ganger, da. Og de fire kommer snart inn. Du skal sysse med alle sammen, og så skal du gjette hvem de er. Ok? Så du bare står der, og så er du liksom kysseklar. Og så ja. Kommer de fire som skal kysse deg inn her. Ok. Vær så god. Ok, er du klar, Erik? Ja, ser det sånn ut, eller? Det ser veldig sånn ut. Nummer én er skuespiller, vokalist og programleder. Han har vært på lag med Erik og Chris, og han har vært nominert til årets navn i Follo kommune. Vær så god, nummer én. Det der er helt forferdelig, du vet det. Neida, du liker kyssing. Det var en mann. Nummer to har... Det var en dame. Nummer to har en stor rolle i et morsomt TV-program. Kler seg bare i én farge, og er opptatt av sikkerhet og vokter sine skatter vel. Vær så god, nummer to. Det var jo noe plastikk, eller noe? Nummer tre har møtt Chris Medina flere ganger. Har sitt eget TV-program, blogger og har vært gjest i flere TV-programmer. Vær så god, nummer tre. Jeg bruker henne. Nei, det er ikke lov. Nummer fire har vært programleder i 10 år. Ja. Og ble snurt over ikke å få være med i kyssesangen. Vær så god, sånn? Nummer fire. Den var ganske frekk. Da har du altså fått fire suss. Ja. Hvem tror du var nummer én? Altså, der er, jeg er jo helt, som dere ser, jeg er kaldsvetter. Men det, jeg har glemt det. Alle fakta, alt. Jeg. Ja. Jeg hørte bare noe. Er det noen mannfolk her? Ja. Så føler jeg at det var noe med stega som jeg hørte. Og det var lovet ikke bra. Men... Nå må du gjette. Artist, var det? Skuespiller, vokalist og programleder er vel det viktigste her, egentlig. Skuespiller, vokalist og programleder? Du må nesten svare nå. Du får bare gjette hvis du ikke vet. Da svarer jeg Johnny Depp, for det var det. Det var kvalitet, så høy kvalitet, altså. Ja. Så, nummer to. Hva var det? Det var en stor rolle i et morsomt TV-program. Du nevnte plastikk. Det er helt forferdelig. Jeg må si pass. Pass. Jeg har bare ett riktig svar, faktisk. Okay. Eller nummer tre var blogger. Ja, blant annet. Kan du si et lite pip? Ja. Pip. Hey, en gang til. Pip. Line Meister. Og nummer fire? Det var deg. Du kan ta deg.
Nummer 1, Kars fra Barne-TV. Nummer 2, Sorte Wenche fra Amigo Grande. Nummer 3, Linni. Men det måtte du ha hjelp til. Det var bare meg du kjente. Jeg klarte i hvert fall 2. 2 poeng. Men hvem var best? Det var helt klart Johnny Depp. Det var Kars. Ja. Så jeg vet ikke... Nå, jeg kjenner ut skjermen faktisk. Det var litt... Den lyden betyr at noen har vunnet musikkvideo. Erik. Min gode venn, og nå også en jeg har kyssa. Du var derfor du gjorde det. Du var kun derfor du gjorde det. Til skifte! Hva skal du synge? Jeg skal synge en veldig mandig sang på en veldig lys og fin måte. Ja. Og så kommer jeg til å... Mats, Mats, Mats! Over en linje, mandag hele året, det ingenting å le av, men jeg kan ikke la være, Kristine kysser meg! Hun ville kysse meg! Ha det bra!